Månerne av 4T og 4T'r. Sagt du. Det er ikke bare noen idiotregler at du burde lære det, men du skal lære deg hoksa hvert er 4T og hvert er 4T'r. Jeg vil god hjelpe meg at være et vittne. Hjelp meg å være vittne 4T. Men 4 taimon som jeg arbeider sammen med, som jeg omgengest, som jeg har noe vi agerer til den dagen. Jeg vittne 4 taimon, 4, sagt du, samme 4-setting, men hver sitt fall. 4T, til jeg gjør det for god, jeg gjør det ikke for hånden. Gjør det for hånden, så spalte jeg komedie for hånden. Eller han sier action, men det er ikke det. Det er for han, det gjør jeg for han. For you. Men 4 taimon til det samme som before them. In their eyes. Og vi tar action, ha? 4 taimon. Det er altså det som de suttje. Det er ikke 4 tei, men det er 4 god, men det er 4 taimon. 4 god, det er i kvannfall, og 4 taimon, 4 tikkon, det er i kvarjonfall. Kvannfall og kvarjonfall, sier du? Månen her i middelen. Han er viktigere i føreskånd. Og sier du må bare lære deg å skilje seg tingene. Det er øynfølt. Og har du skilt og ting ordentlig, og så løs det. Ja, så du har stekket til øynene hver tog i byen og hvordan er det her? Hvis du omgang spør, ja, hvis du ikke slår opp, du har det i høttene. Og det er øyne ting som man kan bare finne det av, bare ved at samarbeide. Spyrja sin, prøva noen dømer det av, og hoksa om det liksom, så løs det. Du sier det bare sjalvor. Du sier det sjalvor. Du har et hatt som virkar. Det har du altså. Det har vi død. Det skal bare smyrjast og brukast. Halleluja. Det er det.